Hallo, velkommen tilbake til Einars julekalender. 15. desember, luke 15. Det hadde vært rart om vi åpnet en annen luke enn luke 15 på 15. desember. Her er skøytebana som LATP og jeg laget i går. Den ble veldig fin. Vi har vel, jeg tror LATP gjorde siste delen av arbeidet faktisk. Se her ja. Her har vi fått på plass lykter og blitt kvitt alt gresset. Så da er det bare å gå inn i hovedbygningen igjen, finne igjen luke 15. Den var jeg da så forutseende at jeg fant igjen i går i stedet. Da er det bare å huske hvor den var. Det var rett opp trappa her og til høyre. Til høyre, her er Notblocks. Og da tror jeg igjen at hvis jeg bare høyreklikker så får vi lyd. Boing, ja, så jeg må shift-klikke. Sånn, luke 15. Der, et eller annet sted så er det slime. Der. Dette er minst en slime-chunk i den julehula her. Sånn. Jeg ser ikke noe rundt hjørnet denne gangen. Der er slimen der. Hallo. Hva skal dette bety? Denne tolker jeg ikke. Oi, du er en sånn litt stor enn du, så jeg har faktisk ikke lyst til å kose med deg. Sånn, dere tre, dere er ikke så farlige. Skal vi se. 15. desember av Uland. I morgen er det løv. Ok. Hei. Det var tre av dere, ja. Ok, da skal jeg se hva som står her da. Nå har du vært så snill og flink til å hjelpe oss med alt mulig rart her i julenissens verden, at vi har besluttet å gi deg din helt egne tomt du kan bygge deg et hus på. Det er en ledig plass omtrent midt mellom de andre landsbyhusene. Du kan selv velge om du bygger et likt hus eller noe helt eget. Aha! Jeg er virkelig arkitekt on call mellom de andre husene. Jeg trenger ikke ta med boka. Den ender alltid opp med å ligge i inventoriet, så må jeg finne et sted å gjemme vekk når jeg er ferdig med å filme luka. Sånn. Da får vi se da, hvor er tomta mi? Dere skal ikke være inne, dere skal være ute. Eller inne i den sirkelen sammen med resten med... Ja, jeg tror det er fortsatt masse sau borti her. Jeg gidder ikke god å se. De liker å samles inne i adventstaken. Jeg har en mistanke om at det er her de snakker om. Her er det et ganske stort glippe mellom husene. Jeg lurer på hva den gata heter. Den har ikke noe gatenavn. Det burde den hatt. Vi burde hatt et gatenavn her. Ok, jeg kan jo ikke bare kopiere stilen til de andre, så... Nå ble jeg veldig usikker på hva jeg faktisk har lyst til å gjøre, om jeg har lyst til å bygge noe som er i stil med det her, eller bare ikke bygge den stilen i det hele tatt. Så føler jeg meg litt rampete, eller føler jeg meg skikkelig ordentlig i dag? La oss ta en titt. Nå er jeg egentlig sånn at hvis man har en gate, og så har du en viss stilart som noen plutselig bare ikke følger lenger, så er det litt irriterende. Så egentlig så instinktet mitt ville sagt bare bygg i den stilen her og gjør det så likt som mulig. Men samtidig så ser det ut som den tomta her er en tanke større enn tomtene til de andre. Ja, kanskje det er et større glippe der sånn. Nei, vi må prøve å bygge en egen stil. Det må vi. Det betyr at da må jeg gå i tenkeboksen og eksperimentere litt for å prøve å komme frem til hva jeg kunne tenke meg å gjøre for noe. Så da kommer jeg tilbake. Da har jeg vært i tenkeboksen en stund og har også vært og hentet materialer i lagret. Jeg har laget meg en stack med cyan hardened clay og hentet litt stein. Med andre ord, det blir ikke de samme fargene, det blir ikke det samme designet som de andre husene her. Nå skal vi ha funkis.
skal lage et hus i funkisstil. Aller først så må jeg sørge for at jeg har litt lys, så jeg ser hva jeg driver med. Jeg har tatt med snø for å erstatte det jeg fjerner nå. Sånn. Trenger å sette noen fakler. Må vi se litt på gata her. Det er ikke ordentlig gate heller da. Det er jo egentlig bare en grusvei, litt sliten vei som går forbi her sånn. Hvis vi trenger å være trent på rekke med disse husene, så her omtrent kommer vel fronten på huset mitt til å gå. Skal vi si det sånn cirka? Ok. Så er spørsmålet, hvordan skal jeg gjøre det her? Funkis er veldig lett å bygge i Minecraft, for det er bare masse firkanter som stikker inn i hverandre. Litt sånn, ikke på måfå, men litt sånn hulter til bulter. Sånn. Det trenger ikke være voldsomt digert. Nå må jeg se etter, får jeg det oddetall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes. 9. Perfekt. Jeg begynner å få sånn instinkt for det. Kanskje instinkt ikke er så helt bra likevel. Ups. Nei, absolutt ikke noe instinkt å finne her. Og jeg har på ingen måte tatt med meg nok clay. Det gjør ingenting. Sånn. Jeg tok med en crafting table. Så vi setter den der. Like gjerne gjøre om den der også. Jeg kommer sikkert til å måtte ta noen flere turer. For en gang skyld så tror jeg jeg skal ha døra nede på det nivået her, som betyr at da må jeg grave litt. Med den spaden her, som er litt OP. Trenger nerf. Der. Ok. Bjørkeplanker. Lyst og moderne gulv. Her sånn. Jeg vet ikke om det er moderne lenger. Det er sikkert blitt gammeldags det her nå. Det var moderne en gang i tida. Der. Der kan vi ha bricks, tenker jeg. For entréen. Inngangspartiet her. Tenkte jeg skulle være av stone brick. Litt sånn eksklusivt. Sånn. Nå skal vi ha en liten akkurat mellom disse to lyktestolpene. Ser det ut til at min sti inn til huset kommer til å komme. Skal vi prøve å ikke ødelegge all snøen. Det er faktisk ganske vanskelig å få tak i mye snø. Sånn. Prøv å bevare litt av det. Der. Det var ikke veldig mye jeg fikk igjen for det. Ok. Så jeg tror jeg starter, eller fortsetter, med å bare lage selve kanten. Trenger ikke det her engang. Døra må ha en ramme sånn. Vet ikke hvilken dør jeg skal ha forresten. Skal vi bruke bjørk der også? Bare for å skille oss ekstra ut. Sånn. Ja. Hvor mange etasjer? Det bør ikke dominere alt for mye. Disse her har ganske høye vinduer og sånn, så det blir noe jeg må forholde meg til. Så gjør sånn. Så er jeg sånn smertelig klar over at mange luker har vært lange i det siste, så jeg har fått noen kommentarer på det. Prøve å ikke overskride en halvtime i hvert fall. Det ble riktig det, ja. Jeg har ikke bygd noen ting. Oi, jeg glemte å ta med glass. Det får vi ta ordnet etterpå. Jeg har ikke bygd noen ting i Creative eller noen ting. Jeg bare tenkte Funkis, og så googlet jeg på Funkis, bare for å få en sånn liten oppfrisker på hvordan Funkishus ser ut. Der.
Så vi skal ha et digert vindu her sånn, og så kommer man inn. Så vi har en trapp oppover. Jeg tok virkelig ikke med meg for mye ting, altså. Hva slags trapp skal jeg ha? Jeg kan bruke sånne. Ja, vi lager til. Sånn, 36 stykker. Sørg for at dere ser. Jeg tror trappa kan begynne her sånn. Betyr at der skal vi ha tett. Hva blir best å gjøre her da? Tror vi gjør sånn, og så kan for så vidt ha et vindu her da. Der. Så ser man ut der sånn, og så skal vi fortsette oppover her sånn. Dum, dum. Ok. Andre etasje av huset kan godt stikke ut. Oi, det er vel egentlig den veien her jeg skal ha utstikkeren. Da passer det ikke å ha vindu der i det hele tatt. Så gjør vi sånn. La oss begynne på del 2 av huset. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvor stor blir det? Det tror jeg blir bra. Ups. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Nei! Jeg gjør sånn hele tiden. Hvis man setter på blokka ved siden av, så overskriver man snøen. Der. Kanskje jeg må bygge trappa på nytt. Jeg tror trappa bør svinge inn sånn i stedet. Upp. Mhm. 1, 2, 3. Der. Det blir litt sånn funky det her. Er det ikke det funkes betyr? Funky? Dette kan vi rive. Rekker jeg å gjøre det her på under en halvtime? Det tviler jeg på. Jeg får bygge litt, og så setter jeg på litt rask musikk, og så kommer det en sånn. Jeg har laget en del sekvenser med timelapse, så her kommer en til.
Åh, oh, dette her det dummeste huset noensinne. Ok. Det ser i hvert fall ganske funky ut. Det skal selvfølgelig være en etasje her sånn. Så la oss bare jobbe videre. Jeg liker spesielt det her, her for eksempel. Her skal jeg ha en liten gårdsplass. Det skal jeg ha. Men det får jeg ordne etterpå. Etasjen, måten man kommer seg til den siden her av huset er jo du må opp i andre etasje og så ned igjen. Oh, fantastisk arkitektur det her altså, jeg veldig stolt allerede. Ja, så kommer vi opp hit og dette skal være andre etasjen, så la oss bare bare måke videre sånn. Skal denne være litt lavere? Det bør jeg prøve å se på. Hvis jeg gjør sånn så får jeg bare, nei, jeg må ha det en etasje til en blokk høyere. Hopp. Oi, oi, oi. Det blir funkes. Det er det ingen tvil om. Det her også, jeg vet ikke, skal jeg, ja, jeg kan ha det åpent her. Kan jeg ikke det? Hvis vi har etasjen går bort hit sånn omtrent, så kan jeg ha det ser så derpy ut. Vi kan ha et lite innvendig gjære her sånn. Sånn. Ok. Dette her jo fullstendig idiotisk. Ingen som bygger hus sånn. Nei, det der funker ikke. Jo da, jeg bygger hus sånn. Jeg synes... har jeg et vinduhjørne der sånn? Hjørnevindu heter det kanskje. Jeg har ikke det, så jeg vil ha et hjørnevindu som har fin utsikt til den hovedbygningen her sånn. Dette blir bra. Dette blir veldig bra. Og så bør jeg også ha et vindu her, så hvis vi setter der... Jopp, der har vi ikke noe å sette imot. Sånn. Det ble riktig fint, altså. Der har vi utsikt ut mot adventskransen og mot hovedinngangen der, sånn. Så får vi utsikt mot hovedbygningen her, sånn. Jeg har ikke på noen måte tenkt å innrede det huset her, om det skulle være noen spørsmål om det. Jeg tok med Sea Lanterns, som jeg tenkte jeg skulle bruke for opplysning, og det har jeg heller ikke begynt å gjøre noe med. Ok. Så vi sier... Det der ser ut som en moderne lampe, gjør det ikke det? Ja, det sier vi. Så da har vi i hvert fall begynt med det også. Litt interiørdesign skal vi ha. Bare sånn for opplysning. Den veggen her kommer til å bli veldig lang. Oi, og her tror jeg kanskje vi skal ha et annet materiale. Siden vi gikk fra å være inne til å være bare tak. Ups, nå må vi rundt. Ja, tilbake til hurtigfilm, tror jeg.
Er dere klar over hvor vanskelig det er å prøve å være kreativ og rask samtidig? Det er ikke lett, altså. Skal vi se. Men jeg tror jeg endte opp med et, et hus som ser sånn passe funkisaktig ut. Det er veldig, veldig annerledes fra husene som er her ellers, og det var litt det jeg prøvde å få til. jeg skal fullføre det her til neste luke, tror jeg. For denne luka her begynner å bli ganske lang, og jeg har uansett, jeg har liksom fått til det jeg skulle. Jeg har bygd et hus. Mangler bare sånne litt små detaljer. Skal sørge for at jeg har et ordentlig inngangsparti. Jeg må lage den bakhagen. Så skal jeg sette opp noen flere lamper inni her. Oi, så må jeg ordne sånne ting som det her. Det var ganske lett. Der. Så da tror jeg vi ses i morgen, ja, for neste luke. Ha det bra.